Vyrde president, som varaordfører i nynorskkommunen Volda kommune, så var det en fryd å høre representanten fra Oslo Arbeiderparti nettopp tale. Men president, tilbake til saken. Det er hevet over enhver tvil at instituttsektoren i dag leverer forskning av god kvalitet og spiller en svært viktig rolle i forskningssystemet vårt. Som interpellanten har vist til, så leverer i dag instituttene viktig forskning innenfor særlig samfunn og næringsliv. I mai så var jeg saksordfører for et representantforslag fra Venstre som vi diskuterte her i salen knyttet til instituttsektoren, og i forbindelse med det så pekte vi på at dagens finansiering er noe historisk betinget. For Høyre så forventer vi at statsråden og regjeringen tar med seg dette i arbeidet som når man nå skal gjennom med forskningsmeldingen, og vi forventer at dette vil bli lagt opp til at det blir flere objektive kriterier knyttet til finansieringssystemet. President, Høyre har i likhet med instituttsektoren store forventninger til den nye forskningsmeldingen som vi skal behandle neste år. I tidligere forskningsmeldinger så har man i varierende grad omtalt instituttsektoren. Gjennom vilje til forskning i 2005 så fikk man en grundig gjennomgang som ga konkrete resultater. Gjennom Klima for forskning i 2008 så omtalte man lite sektoren. Det er noe som senest blir slått fast i Forskningsrådets omfattende rapport fra 2011. President, de siste årene har sektoren i tillegg gjennomført store endringer knyttet til blant annet internasjonalisering og eierstruktur. Allikevel så gjenstår det flere utfordringer som vi håper regjeringen vil ta opp i den kommende meldingen. Det gjelder selvsagt finansieringssystemet som interpellanten har utfordret statsråden på i dag, men også spørsmål knyttet til for eksempel organisering og struktur. Svarene som vi får fra regjeringen vil også selvfølgelig avhenge av hva samfunnsoppdrag vi ønsker at instituttene skal ha i fremtiden. Undersøkelser i europeisk sammenheng viser at man internasjonalt nå ser en økning i oppmerksomheten rundt instituttsektoren. Forskningen og undersøkelser viser også at instituttene spiller en avgjørende rolle i triangelet mellom næringsliv, stat og universiteter. Høyre, vi har større ambisjoner for Norge som forskningsnasjon enn det dagens regjering har. Gjennom våre alternative budsjetter har vi tydelig prioritert kompetanse og kunnskap, blant annet gjennom økte bevilgninger til forskning. Disse ambisjonene og de tilhørende prioriteringene vil også prege vårt arbeid med den kommende forskningsmeldingen. Høyre vil også i arbeidet frem mot meldingen ha et utvidet kontakt med instituttsektoren og jobbe for et godt, rettferdig og forutsigbart finansieringssystem. Det er nettopp det vi oppfatter som er kjernen i interpellantens spørsmål til statsråden i dag, og vi har tro på at regjeringen tar med seg disse utfordringene i arbeidet med den kommende forskningsmeldingen.